Ja. Ja. Knut Anvik, ordførerkandidat Larvik Fremskrittsparti. Ja. Hvorfor skal dine velgere, eller hvorfor skal vi velgere putte deg i stemmeboksen, til å si? Hvor skal du stemme i FRP? Nei, denne gangen her, så betyr personer en god del, tror jeg. Vi har veldig lite penger I kommunen. Det som blir det absolutt viktigste I de fire årene nå, det å finne et menneske som har evne til å samarbeide godt med andre mennesker. For det det kommer til å stå på, det å finne mest sannsynlig sparetiltak som å få mest mulig effekt ut av kommunen. Og det, da må du ha en som kan samarbeide med folk, også på tvers av politiske, normale politiske skillelinjer. Du ordførerkandidaten til Fremskrittspartiet. Hvis ikke du får den jobben, hvem kan, og dere får, og du havner I flertallskonstellasjon, hvem kan du eventuelt regjere sammen med? Jeg kan regjere med alt, men det helt naturlig, det mest naturlige for oss. Jeg jo selvfølgelig å samarbeide med Kristelig Folkeparti og Høyre. Bare et sånt spørsmål. Det noen mulighet til å få til noe lokalt på Arbeiderpartiet her I kommunen? Lokalt? Ja, det alt jo egentlig mulig, men det ville være helt unaturlig at det de vi skal gå til. Det helt naturlig for oss å søke samarbeid med de borgerlige partiene først. Fremskrittspartiet tungt forankret I Brunanes. Hva det du har som toppsaker? Hva prioriterer det her ute? Her å videreutvikle den fine veksten som har vært I de siste årene. Med rundt det, å bygge rundt Sønderstrø kjøpesenter, eller senter her ute. Det et fantastisk boområde vi har her ute, og det at flere kan få lov til å oppleve og bo I et sånt fantastisk sted, det vil jeg arbeide for å få til. Jeg vet du godt kjent og godt likt I hele kommunen, Knut, og når det gjelder Kjølling, Hedrum, Kvalle, Vårnes. Når en kommer fra et sted som noe mindre, og ikke en kommer fra byen, så vet en hva du vil si, og jeg greier å sette meg inn I hvordan de føler det I Kjose, når det blir for mye indre havn og torve, og klage på torve for eksempel, eller på Holt, Hedrum og Vårnes. I de fire årene så jeg brent for å få til mer boliger I Kjose, og jeg synes det også fantastisk å være I Vårnes, og revyen og de flinke folk som heiler om miljøet sitt, som ikke vil finne mat I byen. Apropos byen, hvor skal sentrum være hen? Hvor skal det være sanden? Eller? Det jo forferdelig vanskelig også å si, for det ser ikke ut som noen greier, og all den tiden har jo glidt ut på et vis, sånn som det. De sier I Tønsberg, hadde ikke vært for Wedel Jarlsberg, så hadde Tønsberg også kommet til å sett helt annerledes, men det har vært en så sterk person som har hegnet om de store jordene på det Tønsberg, som gjør at Tønsberg har blitt så konsentrert som han. I dag har vi Larvik sånn som det ser ut, og det jeg tror på sikt, men det dumt å si noe helt, men jeg tror det vil dra seg ned mot der det noe flatere, for å si det sånn. Fremskrittspartiet kanskje ikke sett på som den store kulturbæreren I landet her, men Larvik, Fremskrittspartiet har et program som ganske spenstig der. Fortell litt om det dere har der. Nei, det vel også etter hvert som en blir voksen, så setter en pris på hva en kommer fra og hvor en kommer fra. Og det spennende, det arbeid som har startet I Stavern med Årlogsbriggen og det synes jeg, jeg har aldri lært så mye historie som jeg har gjort etter jeg ble noe mer aktiv I politikken. Av flinke folk. Jeg skjønner ikke, nå vet jeg at ikke jeg bestandig følte med på skolen, men og kikket en god del ut på jordene, men jeg har lært utrolig mye av Morten Rack og Åpen Berntsen og de om historien vår. Og så synes jeg det fantastisk flott med Nesjær, slaget, som har helt klart innflytelse på kristningen av Norge. Og den koblingen med Møren og slag på Nesjær og den gamle bergkirka vår veldig spennende. Det mange som har
gode fortellinger og han spinner rundt på det og, og mener hvordan det slaget foregikk og at de var på Høyvik og at det var egentlig allerede kjerke som, og det ser du på hvor han ligger så langt ned I Dalbom der han ligger, så det var før kjerka I Norge hadde noe innflytelse Da husker jeg godt hva jeg kutt Takk